Men han som har fått æren av å være sist ut, det da altså Runar Joråen. Han historiker og førstebibliotekar, og har siden 2014 jobbet ved Skeivt arkiv ved Universitetet i Bergen. Og han skal i sitt foredrag ta for seg et forslag som kom i 1942 for å skjerpe forbudet mot seksuelle forhold mellom menn. Og hva var bakgrunnen for et sånt forslag? Så vær så god, Runar. Tusen takk. Nå har vi jo hørt mange historier fra det virkelige liv og rørende historier om enkeltpersoner og skjebner. Og så begynner sikkert folk å bli litt trøtte, og da skal jeg altså avrunde det hele med en veldig sånn byråkratisk lite foredrag. Og for å understreke det så har jeg jo valgt den litt kjedelige designen som gjenspeiler da kanskje departementenes maskinskrevne notater. Så mitt tema i dag det er altså paragraf 213 i straffeloven av 1902, og jeg skal da spørre hva hadde denne paragrafen å si for betingelsene for skeive før og under krigen. Hvorfor ville de endre paragrafen i 1942, og hvorfor ble det da ikke noe av? Så paragrafen har jo Camilla allerede nevnt, men dette er altså paragraf 213 i straffeloven av 1902, og jeg tror mange av dere kjenner sikkert til at vi hadde denne paragrafen i Norge helt frem til 1972. Og denne paragrafen var tredelt, så den første leddet som dere ser her da, det var utyktig omgjengelse mellom menn, at det var forbudt, altså seksualitet mellom menn. Det andre leddet av paragrafen var utyktig omgjengelse med dyr. Det er mindre relevant, veldig sjelden at det leddet ble brukt, så det skal jeg heller ikke snakke mer om i dag. Men paragrafen hadde et tredje ledd, som også Camilla var inne på, at påtale bare finner sted når det påkreves av allmenne hensyn. Så det var altså en begrensning da. Altså første leddet sier at sex mellom menn er forbudt, mens det tredje leddet sier at det er bare da når det påkreves av allmenne hensyn. Og allmenne hensyn, dette er kjempeviktig, fordi allmenne hensyn ble i forarbeidene da, blant annet konkretisert da, til tilfeller der det var vakt offentlig forargelse, eller tilfeller der det var forførelse av unge mennesker under 21 år. Og særlig dette siste leddet var ofte tilfellet, at det var i sånne tilfeller at paragraf 213 ble brukt. Og strafferammen da på denne paragrafen var fengsel inntil 1 år. Og den viktigste arkitekten bak straffeloven av 1902, det var juristen Bernhard Goetz, og han var inspirert da av moderne tysk strafferettsteori, og argumenterte faktisk mot å ha et slik forbud i straffeloven. Og dette var da fordi han mente at homoseksualitet var biologisk. Det var liksom en sykdom, noe som var medfødt, og dermed noe som ikke kunne på en måte helbredes eller behandles gjennom straffeloven. Og i tillegg så mente han at slike hyppige rettssaker, hvis man hadde innført et forbud, det ville føre til for mye oppmerksomhet. Han mente det ville ha skadelige følger hvis det ble snakket om og skrevet for mye om dette offentlig, noe som da rettssaker ville medføre. Så Goetz han fikk det jo ikke helt som han ville, fordi paragraf 213 ble vedtatt. Men man kan si da at paragrafen var et kompromiss. Så de som ville ha et forbud, de fikk det i og med paragraf 213. Mens Goetz fikk da gjennom dette tredje leddet på en måte en del av sin intensjon oppfylt. Dette ble da en påtalebegrensning som gjorde at private forhold mellom voksne menn over 21 år så å si aldri ble straffet. Og studier av rettspraksis som er blitt gjort av blant annet Martin Skau-Halsås viser at paragrafen ble svært sjelden brukt og i da, disse helt spesielle tilfellene, særlig da tilfeller av forførelse av ungdom. Ok,
så svært sjelden brukt og begrensninger. Men hvis vi ser til Tyskland, så hadde man i Tyskland altså paragraf 175 i straffeloven der. Den hadde vært en god del mer brukt enn den norske paragraf 213, men heller ikke sånn i Tyskland så ble den brukt i et veldig stort omfang, spesielt ikke, kanskje ikke på 1920-tallet. Og særlig i Berlin så la politiet seg på en toleransepolitikk, der de innenfor visse rammer tolererte skeive møtesteder, organisasjoner og tidsskrifter, men med begrensninger da. Så det organiserte arbeidet for homofile, lesbiske, bifile og transpersoner, det var noe som i all hovedsak kom fra Tyskland på denne tiden. Da vi snakker da tidlig på 1900-tallet. Så selv om man i Norge hadde en litt mer liberal lov, så var det på mange måter rikere muligheter for skeive i Tyskland sine storbyer enn det var i Norge. Og særlig da i Berlin. Så det en viktig liksom, bakgrunn å ha her. Det jo slett ikke slik at Tyskland var mer homofobt enn Norge. Snarere kanskje tvert imot. Men på den ytre høyre siden og i nazibevegelsen så var det jevnt over en mer fiendtlig og til det svært fiendtlig holdning til homoseksualitet. Og nazistene så homoseksualiteten både som en trussel mot den germanske rasen og denne rasens vekst og kvalitet, og de så det som noe som kunne bre om seg i mannlige miljøer og svekke staten, partiet og militæret. Ja. Derfor så innskjerpet nazistene i 1935 paragraf 175. De utvidet da hva som var straffbart, og de innførte strengere straffer, som Camilla har vært inne på. Så dette medførte da en mangedobling av antall dømte, og det de ble dømt for var da, som regel så ble man dømt til fengselsstraff i mer alvorlige tilfeller til tukthus, og så var det da i spesielle tilfeller at man kunne iverksette såkalt forebyggende internering, der det da havnet en god del homoseksuelle menn også i konsentrasjonsleirer på grunn av dette. Ja, og liksom tankegangen her da var jo at fengselsstraff kunne virke på en måte oppdragende da. At man på den måten da kunne komme bort fra denne homoseksualiteten. Men hvis det var tilfeller da av sånne uforanderlige anlegg, eller at dette hadde gjentatt seg så mye at man ikke så noe håp, så var det da tanken at man skulle uskadeliggjøre gjerningspersonen ved å interneres i konsentrasjonsleir. Og Himmler og SS var de som stod i spissen for bekjempingen av homoseksualitet, både ideologisk og praktisk. Så denne ideen om at homoseksualiteten var en farsott som måtte hindres fra å bre om seg, da, særlig i mannlige miljø, var sentralt i denne ideologien. Da. Men ok, så langt situasjonen i Tyskland. For når naziregimet okkuperte Norge i 1940, så prøvde de da, som kjent, å implementere mye nazistisk politikk. Men når det gjaldt homoseksualitet, så var det lenge ukjent at nazistene ønsket å innføre dette strenge regelverket som de hadde i Tyskland, også i Norge. Men kildene som jeg har funnet, de viser at det nettopp ble foreslått en slik endring. Så jeg må bare skynde meg å si at dette har jeg jo allerede presentert i en artikkel fra 2015 som jeg skrev sammen med Raymond Wolfort, så det er på en måte ikke helt nytt. Men det nye er da at jeg skriver en artikkel i Historisk Tidsskrift, den samme utgaven som Hans-Viggo og Camilla og Maria, der jeg går veldig grundig inn for å finne ut hva det var som egentlig skjedde med dette forslaget. Så ja, og for å forstå da hva som skjer videre i denne prosessen, så må vi vite at det i Norge var et tysk okkupasjonsregime med Reichskommissariat på den tyske siden, kombinert med en norsk del av dette okkupasjonsstyret, som var da en regjering ledet av Quisling, med hans ministre, da, blant annet Sverre Risnes og Jonas Lie,
som vi skal få høre mer om i dette foredraget. Rettsvesenet var delt. En hadde på den ene siden de tyske domstolene som Camilla snakket om, der det kunne dømmes etter tysk lov om en tysker var involvert. Og i tilfeller da, hvis det var en sak som gjaldt homoseksualitet, så var det da paragraf 175 som gjaldt. I tillegg så hadde man da det ordinære norske rettsvesenet, der det var norske lover, og i tilfeller homoseksualitet og paragraf 213 som gjaldt. Og det jo det jeg skal snakke om. For våren 1942 så kom rettseksperten og SS-mannen Edmund Jess i Reichskommissariat med en utgreiing der han da beskrev homoseksualiteten som en folkefarsott og en infisering av folkekroppen som hadde fått alt for stor utbredelse i Norge og svekket det norske folk. Det altså noe han sier og ikke noe jeg sier, så dette jo propaganda. Men han mente altså da at det hadde skjedd i Norge, og at paragraf 213 var alt for svak til å kunne motarbeide denne homoseksualiteten, og derfor så mente han at man snarest mulig måtte da gjøre en endring av paragraf 213 med strengere straffer og så videre og så videre. Og det konkret så foreslår han da å fjerne det tredje leddet om allmenne hensyn, som jo var det leddet som hadde gjort at så ytterst få hadde blitt dømt i Norge. Så altså gjøre homoseksualitet mellom menn da straffbart i alle tilfeller. Parallelt så tenkte politiminister Jonas Lie i helt samme baner, og i mai 1942, altså noen måneder etterpå, så skrev han et brev til justisminister Risnes om å endre paragraf 213. Og Lie han beskrev den homoseksuelle som en befolkningspolitisk blindgjenger. Og en blindgjenger det en granat som ikke går av. Så kan man jo tenke litt på den metaforikken her da. Fordi både Jess og Lie, de tenkte i tråd med den nazistiske ideologien på feltet. Og ifølge denne ideologien da, som spesielt Himmler representerte, så var det bare noen ytterst få, ca. 2% av alle menn, som hadde et homofilt anlegg fra fødselen av. Men disse veldig få utgjorde da en smittekilde ved at homoseksualiteten da, gjennom forføring kunne bre seg videre som ild i tørt gras og gjøre stadig flere menn til homoseksuelle til befolkningspolitiske blindgjengere da, som ikke avla barn og som undergravde nazistaten innenfra. Så på grunn av dette her dramatiske scenariet om hva som kunne skje, så foreslo da Lie å aktivere paragraf 213 som et bedre våpen ved å fjerne påtalebegrensningen i det tredje leddet av paragrafen. Så dette situasjonen tidlig i mai. Nå har både Reichskommissariat og politiministeren gått inn for en sånn endring, og da skulle en jo tro at saken var grei, og at dette kom til å bli gjennomført. Men så enkelt var det ikke, for det kom nemlig innsigelser i denne prosessen. Saken gikk videre, først til riksadvokat og NS-medlem Jørgen Norvik, som dere ser signaturen til her, og han skulle da se på det juridiske i forslaget. Og han konkluderte med at det ikke var nødvendig med en endring av juridiske grunner. Han argumenterte med at det tredje leddet om allmenne hensyn var fleksibelt og opp til påtalemakten å tolke. Men så gikk saken videre, og nå gikk han til lovavdelingen i Justisdepartementet, der de juridiske ekspertene skulle se på utkastet før justisminister Sverre Risnes avgjorde hva departementet skulle mene. Og på toppen så var dette departementet nazifisert, men mye av embetsverket fra før krigen var også intakt. Så flere av medarbeiderne var ikke medlemmer av NS, faktisk flertallet. Så nå skal vi da zoome litt inn på disse her tørre departementspapirene
for å se hva i all verden det var som foregikk her i lovavdelingen i Justisdepartementet. Og den som fikk i oppdrag da, til å skrive og skissere departementets mening, det var den relativt unge juristen Andreas Endresen, som dere ser signaturen til oppe i hjørnet her, helt øverst. Og hvis vi forstørrer det da, så den øverste der altså da signaturen til AE, eller Andreas Endresen. Jeg har brukt ganske mye tid på å finne ut hvem de der initialene faktisk var. Endresen, han skrev da sitt utkast om hva Justisdepartementet skulle mene om denne endringsforslaget. Det skrev han på maskin. Mens hans ekspedisjonssjef da i lovavdelingen, Henrik Bahr, han føyde til sine kommentarer etterpå da, med rød penn. Så nå er dere veldig langt dypt inn i materien her da, så jeg håper det er interessant, men det er faktisk veldig interessant hva som skjer i detalj her da, fordi Endresen, han skrev da altså sitt forslag, der han rett og slett foreslo da å avvise forslaget fra politiminister Lie om å innskjerpe paragraf 213. Han henviste til Riksadvokaten sin begrunnelse, som jo hadde ment det samme. Men i tillegg så argumenterte Endresen mot et sentralt ideologisk punkt da, i det Jonas Lie hadde skrevet. Så vi kan jo se på hvordan han beskrev det. Jeg siterer: «Jeg tror ikke at påstanden om at den homoseksuelle er en befolkningspolitisk blindgænger skulle veies så sterkt at noen endring av straffelovens paragraf 213 av den grunn bør foretas. Selv om det blir ilagt strenge straffer for homoseksuelle handlinger, har jeg liten tro på at de homoseksuelle av den grunn vil begynne å avle barn.» Og så har ekspedisjonssjef Bahr føyd til med rød penn i mergen, og jeg forstørrer, og det er kanskje like bra at de lar det være. Så Endresen og Bahr, de gikk ikke bare mot endringsforslaget, de harselerte også med det dramatiske scenariet om at homoseksuelle er befolkningspolitiske blindgjengere, og dette farsott-scenariet som Jonas Lie hadde hevdet da i tråd med SS-ideologien. Yes, dette er jo litt morsomt, selv om det er et alvorlig tema. Men både Riksadvokat Norvik og Justisdepartementets Endresen og Bahr er her eksempler på to aktører som prøvde å motsige eller å trenere lovendringsforslag. Og lignende har vært pekt på i andre studier av departementene i nyere forskning, blant annet av Kjetil Braut Simonsen og Arne Ingvild Støen. For i sentraladministrasjonen så fant en alt fra ideologiske nazister via pragmatiske kollaboratører på den ene siden, og på den andre siden aktører som virker mer som bremseklosser, som kanskje Norvik, Riksadvokaten gjorde i denne saken, og aktører som drev med rent motstandsarbeid, som faktisk Endresen gjorde. Og jeg kan også si at jeg tolker det slik at det de gjør her er ikke på en måte et forsvar for homoseksualiteten. Det er ikke liksom at de har en positiv syn på det nødvendigvis, men at man har liksom som en sånn instinkt for å forsvare den etablerte retten sånn som det har vært gjort før. Det er nok motivasjonen til disse juristene da. Så da har altså Endresen sagt at nei, med Justisdepartementet mener at vi ikke trenger å endre paragraf 213, men det hjelper jo ikke, fordi på toppen så sitter justisminister Sverre Risnes, og han var slett ikke enig med sine underordnede i departementet. Så han satte da en stor rød strek, som dere ser her, en rød strek faktisk, over Endresen sitt forslag, og han sa seg enige med Jonas Lie, og dermed så forkastet han altså Endresen sitt konsept og lagde et nytt svar til Jonas Lie, der han sa seg enige i at paragraf 213 skulle endres, og at dette skulle skje i forbindelse med en revisjon av straffelovens kapittel om sedelighetsforbrytelser. Så han går altså inn for en endring. Problemet var bare at den aldri kom så langt. En slik revisjon av straffelovens sedelighetskapittel, som paragraf 213 var en del av,
det skjedde aldri i løpet av krigen. En rakk det rett og slett ikke. Ja, så for å bare oppsummere veldig kjapt så langt, hvis noen har falt av. Forslag om innskjerping av paragraf 213 kom da fra Reichskommissariat og fra politiministeren våren 1942. Det møtte på motstand av Riksadvokaten og Justisdepartementet blant Endresen og Barr. Justisminister Sverre Risnes overprøvde dette, satte en rød strek over det innspillet, og sa seg enig i at paragrafen måtte endres, og at det skulle skje da ved en revisjon av sedlighetskapitlet. Det kom aldri til en slik revisjon under okkupasjonen, og resultatet var altså at paragraf 213 ble stående som han var, og som en da svært sjelden brukt på paragraf. Og da jeg vet ikke om jeg nærmer meg slutten snart, men da kan vi I hvert fall oppsummere så langt at denne endringen ble aldri gjennomført. Det var svært få paragraf 213-saker som Camilla også var inne på, så hvis man ser på praksis så det vel da rundt 10 dommer I perioden 1940 til 45. Så da skal jeg si litt om det jeg har skrevet om I artikkelen, da, der jeg har liksom prøvd å forstå hvorfor dette ikke skjedde. Hvorfor ble ikke paragraf 213 endret? Så det ene da jo da disse innvendingene som kom fra Riksadvokaten og fra Justisdepartementet. Så selv om Risnes da var uenige med dette og mente at paragrafen burde endres, så kan vi jo da spekulere på om at disse innsigelsene da I alle fall hjalp på den avgjørelsen om at han ikke endret paragrafen umiddelbart, men skjøv på avgjørelsen, for så å si da. Et annet poeng som jeg drøfter I min artikkel da at dette ikke var på NS sin agenda da. Så partiet Nasjonal Samling uttalte seg flere ganger, eller sentrale aktører uttalte seg flere ganger meget negativt om homoseksualitet, men de hadde ikke noen politikk om å endre denne paragrafen. Derimot så hadde de en seksualpolitikk som gikk ut på å forby abort, eller begrense abort og prevensjonsopplysning og distribusjon av prevensjonsmidler. Og det var det NS hadde hovedfokus på når det gjaldt lovendringer. Og det andre jo da at det var lav, man kan tenke seg at det var om ikke en lav prioritet for okkupasjonsstyret, så I hvert fall en moderat prioritet, at dette ikke var av de viktigste sakene for okkupasjonsstyret. På dette tidspunktet så vet vi jo at registreringen av jødene var I full gang, til dels av de samme aktørene som jeg har vist her, som jobber med dette. Og samtidig så var det veldig mye motstandsarbeid som måtte slås ned I denne perioden og utover krigen. Så man kan si da at dette spørsmålet da var en ideologisk og praktisk langt mindre viktig sak, kanskje. Og det tenker jeg gjelder delvis også, både fra den tyske og den norske delen av okkupasjonsstyret. Og så har jeg også noen andre grunner I selve artikkelen, men jeg skal ikke gå inn på alt her da, hele resonemanget, men det jo et viktig poeng at det var mange ting regimet ikke rakk å gjennomføre. Så det kan kanskje være egentlig den beste forklaringen. Veldig, veldig mange ting som man hadde ambisjoner om, men som man ikke klarte, eller som ikke ble gjennomført da. Ok, til slutt har jeg 5 minutter, eller? Ja. Funnene mine da I en litt større sammenheng. For det første så utvider disse funnene forståelsen vår av okkupasjonsstyrets ambisjoner om ideologisk motivert forfølgelse av ulike grupper. Nå vet vi at det var en ambisjon også på dette feltet å forandre paragraf 213. Samtidig så forteller funnene mine at utfallet av slike forslag ikke var gitt. Man kan si at, som nevnt, motstandsarbeid og aksjon mot jødene hadde høy prioritet, og da hadde kanskje ikke så mye å si om det fantes en eller annen byråkrat som var protesterte. Men på alle de andre
alle de andre små, for å si det da, i hermetegn, reformene, alle de andre fiendegruppene til nasjonalsosialistene, som ikke på en måte var der oppe blant hovedfiendene, så var det mer vilkårlig hva som ble gjennomført og ikke. For vi snakker om det som har blitt kalt for et polykratisk styre, at den nasjonalsosialistiske staten var polykratisk, det vil si at det var utrolig mange forskjellige instanser, og det pågikk maktkamper om ulike politikkfelt. Og dette fikk jo da en særlig komplisering i Norge med at man hadde både det tyske og den norske delen av okkupasjonsstyret da. Og det at ting var såpass kaotiske kan da ha skapt rom for ulike aktører til å agere og komme med innsigelser eller trenere og så videre. Så da har man hele det spekteret av aktører i embetsverket. Det siste poenget om akkurat det jo da at, som vel nå har dere hørt om norsk-tyske forhold og tysk-tyske forhold. Når det gjelder skjev kjærlighet og seksualitet mellom sivile norske menn, så har vi, på grunn av at denne paragrafen ikke ble endret, og på grunn av at det ikke var noen stor straffeforfølgelse, så har vi jo veldig lite kilder til det. Så derfor det veldig mye, det at noe blir straffeforfulgt jo også en verdifull kilde til den skjeve historien. Men i dette tilfellet må man da være klar over at man får bare en del av det bildet, nemlig de relasjonene mellom nordmenn og tyskere. Så har jeg 3 minutter igjen da, 2, og da har jeg tenkt litt på det med videre forskning da, for det har vært helt fantastisk egentlig å være med på dette forskningsprosjektet, som på Skjevt arkiv veldig glad for å være med på det, og det et sånt forskningsprosjekt som har oppstått spontant. Vi traff på hverandre fordi vi hadde jobbet litt i det samme feltet, og så har vi gjort dette. Det ikke et storstilt forskningsrådsfinansiert prosjekt, men det noe vi har drevet med på i våre ulike stillinger da. Og det jeg tenker på her jo at dette materialet som nå funnet frem, det veldig rikt og veldig interessant og kan gi svar på mange problemstillinger. Noen av de har vi jo hørt i dag, men det veldig, veldig mye mer her, og det også mulig å samle inn mer. Så min store drøm, det hadde vært å opprette en digital samling som vi kunne hatt på en trygg database, der alle disse straffeaktene var skannet, og at vi kanskje også kunne fått skannet dommer som lå i tyske arkiver. Det en drøm, jeg har ikke tenkt så veldig konkret på det ennå, men det kunne vært veldig nyttig for forskningen i fremtiden. Fordi det et potensial her for å forske videre på dette materialet, både for å se på det juridiske, og for å se på hva det kan si oss enda mer om hverdagsliv og treffsteder og sånt som Hans-Viggo allerede har snakket om. Og når det gjelder videre forskning mer generelt på perioden 1940-45 i Norge, så har jeg bare listet opp masse forskjellige ideer her da. Dette materialet sier jo oss veldig lite om situasjonen for kvinner, og det jo noe som kunne vært veldig interessant å funne ut mer om. Og nå kommer det jo en bok om turistsjef Alfhild Hovdan. Den kommer i begynnelsen av desember, og hun var jo en motstandskvinne, og jeg veldig spent på hva som står i den, om hennes skjeve nettverk under krigen eventuelt. Og så det absolutt et interessant forskningsfelt å se på skjeve som var med i NS, for det var det, og på samme måte i motstandsbevegelsen, i eksilmiljøene, i hverdagslivet og så videre. Kildene sparsomme, så det ofte litt sånn begrenset hva vi kan si noe om, og det veldig få som blitt intervjuet om dette, men alle spor interessante for å få et bedre bilde. Og så det også veldig interessant å se på hvordan man omtalte homoseksualitet i forhold til nazismen etter 1945. Der kan man både se nærmere for eksempel på fangelitteraturen og på norsk fascisme-teori etter 1945.
rekker ikke gå nærmere inn på det. Hvis noen synes det var for mer smak på å se på disse departementskildene, så det fantastisk at Arkivverket og Riksarkivet har da, digitalisert dette. Det litt vanskelig å finne, men hvis du går inn på den artikkelen på Skjevt arkiv, så ligger det lenker til de der. Forfølging av skeiv-onanisismen heter den artikkelen. Så skulle jeg skifte til den siste sliden. Der kom den. Nei. Det ikke så viktig, for der stod det bare e-postadresse som i. Men ok. Hvis det noen som har tips, eller kjenner noen som kan belyse noe her, så ja. Takk.